bakeri. Da blir det frokost. Sjekk det her da. Sykt inn. På en sånn evangelion-ting. Wow, kul, ikke sant? Og så bare... Hva faen? Hummer. Dinosaur. Stop! Hva faen? Så mye kult som kan bygges. Jeg fant lugget. Det er sånn her byggesett. Så vi må bygge den selv, men den skal med igjen. Yo! Jeg er i himmelen. Igjen. Vi var på Akihabara. Akihabara. Han så et figurer og sånne ting. Ja. Og så skal vi videre til Meiji. Meiji Jingu. Yes. Åh, jeg må vise noe jeg kjøpte. Det er så søt den her. Man kan åpne under her. Og så er det sånn handelnett inni. Den er så skjønn. Tudu! Bra kjøp. Sånn! Da var vi fremme til inngangen til Meiji Jingu. Her var det jo koselig da. Det var litt fint her. Ja, det var det. Det var langt inn her. En vei der. Dit skal vi. Og så er det en vei her til Yoyogi Park. Så vi går denne veien. Nå er vi inne. Det skal være en event her i dag. Som du ser, det er veldig mange folk. Så er det en scene her borte. Kanskje vi fant hovedinngangen? Det er så fint! Den er svær! Åh, her er disse her! Det er saketønner. Er det saketønner eller vin? Det er norske whisky. Whisky? Det kan godt være. Så har vi disse her da. De er så fine! Så mange der! Jo, sjekk den her da. Nice. Sjekk Simens mat da. Det ser så god ut. Klokka er 12. Vi har kommet til et eller annet sted, jeg husker ikke hva det var. Og vi er på Mossburger. Prøver ut det her. Se hva hypen er. Simens sød. Ok, så planen var å leie en sykkel. Og sykle langs hele elva langs her. Veldig koselig. Men denne uka er det Golden Week. Så det var ikke noe sted å låne noe sykkel. Så vi går. Og det tar så lang tid. Og jeg er så varm. Det er veldig varmt i dag. Altså, koselig det er her. Togskinnene går der borte. Og jeg har så lyst til å sitte under broa mens toget kjører over. I dag, og vi er bare på vei hjem, hallo! Toget, vi holder på å komme oss tilbake til hotellet nå. Og vi stopper tilfeldigvis ved Ameyoko, så vi har kjøpt litt Kina mat. Arigato! Hei!
Vi endte opp på Sushiro og spiste ganske mye. Simen holder på med desserten. På vei tilbake til hotellet for å bare chille resten av dagen. Så vi ses i morgen. Bye bye.